Honzo er verdens første løsning der PC-en eller PDA-en med enkle grep kan forvandles til en fullverdig telefon. Den mobile IP-telefoniløsningen gjør at du kan ringe eller bli oppringt på alle steder i verden der bredbåndstilknytning er tilgjengelig, enten det er fast eller trådløs forbindelse. Det første du må gjøre er å logge deg inn på internettsiden honzo.com. Trykk på «Bli ny kunde», legg inn personalia og velg telefonnummer. Last ned programvaren og installer på vanlig måte. Tast inn brukernavn og passord som du får tilsendt på mail. Deretter kobler du til headset og mikrofon. Honzophone er nå klar til bruk. Med Honzophone kan du ringe til hvem som helst og bli oppringt av hvem som helst. Det eneste som kreves er bredbåndstilknytning, fast eller trådløs.